Samme som irriterte meg grønt. Ikke dyppa ut! Det skjer så mye piss. Pokéball! Den er min! Og den skal du! Kom! Kom her! Kom her! Jeg er så siden på slags. Så der vi er. Fy faen. Enig ting etter den andre, liksom. Og faen, du har minne, pass på. Jeg driter i det. Jeg driter i det, da, Berke. Han ligger i midten der. Ja, greit! Vi dæva begge to, i hvert fall. Herregud. Jeg har vondt i magen. Jeg har bare fokus på Samus.